Hallo, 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 det er Alexio. Velkommen til en ny episode av Happy Wheels. Ok, vi skal hoppe rett på sak. Jeg husker ikke hvilket brett jeg tok sist nå, men det er noe så. Vi skal se. Hva skal vi ta? Hva skal vi ta? Bigfoot Forest. Your car is burning. You're in a lost road. You're in a lost road. Jaha. When you see the Bigfoot, you follow him to his forest. You will not resist and will play more than one time. Jaha, ok. Så du mener at jeg kommer til å spille flere ganger? Greit. Like my levels, please like my Facebook page, bla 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 bla. Ok, jeg skal prøve. Jeg skal prøve. Hvem skal vi ta da? Får vel ta hun da. Det er en stund siden jeg spilte med hun her sist nå. Ok, der forsvant Bigfoot. Å, nei, nå tipper vi. Ok, jeg må få ta et bilde av Bigfoot. Oi, jeg må få bevis på at Bigfoot finnes. Jackpot lagt for offroad denne her da. Men det går bra, jeg har colaen med meg, så jeg er fornøyd. Oi, der var det, oi. Oi, oi, oi. Der var det en stakkar som tydeligvis har prøvd å få tak i et bilde av Bigfoot. Var ikke det Indiana Jones? Det så nesten ut som Indiana Jones. Høpp, jeg må over her. Å, nei! Oi, sann. Au! Ok, jeg tror vi må prøve på ny. Jeg skal ha et bilde av Bigfoot. Der var han! Der var han! Han er grå og ikke brun! Det hadde jeg aldri ventet. Jeg liker ikke den der steinen der. Skal vi se. Jeg må prøve å komme meg over der. Uten å miste colaen. Hei, hei, cola! Hei, colaen min! Nei! Ok, greit. Jeg skal klare meg uten cola. Oi, der var det en bakke, ja. Sånn her. Det var planlagt. Hei, Jones. Ok, jeg trodde de måtte behøve den bilen, men jeg trengte ikke det. Nye stein! Godt å bremse på denne her. Oi, sånn. Der tok man seg en liten runde. Hallo? Hallo? Dette her begynner å få vondt. Ok, au! Ok, Bigfoot, kom her, ikke stikk av, jeg skal ikke gjøre noe, jeg skal bare et bilde, ok, jeg tror jeg er død, ok, ta litt rolig nå, vi må få sikre et bilde av Bigfoot, oi, hva er dette her, ok, nå har jeg mistet colaen min igjen, det er ikke helt bra, jeg liker ikke det altså, Ok, og så rett meg opp sånn, ja, flott. Nei, vi trengte ikke hoppe over den, nei, stemmer det. Så kommer det vel en stein der, den hopper vi over. Og så, hva skjer her da? Gud, au! Det var, Bigfoot! Wow! Ok, nå fikk jeg i hvert fall bekreftet at den eksisterer. Vent på meg, Bigfoot! Vent på meg! Så dere det fine hoppet? Ja, det ble litt lapskaus av meg, kan du si. Ok, Bigfoot, vent på meg. Vent. Høpp. Oi. Det var da som bare. Ok, vi tar det rolig. Denne her er ikke beregnet for offroad, så da må vi ta det rolig. Vi tar en liten snurr, sånn. Den var planlagt. Og så skal vi øve der helst. Ok, jeg må prøve på ny. Ok, denne gang skal jeg ha colaen med meg. Kommer vi over sånn? Yes, flott. Og så skal vi ned her. Nei, colaen min! Hei, San Jones. Tenkte jeg skulle joine deg her, jeg. Dette her ville han jeg skulle spille flere ganger. Altså, da tror jeg han mente det at jeg kom til å prøve om igjen og om igjen, for dette her er sikkert umulig å komme igjennom. Ok, skal vi se. Ok, ikke noe cola med. Dette er ikke bra. Nå håper jeg får et bilde av han, sånn at det er verdt det, dette her. Ok, og så må vi hoppe omtrent her. Sånn, sånn ja, flott. Og så skal vi ned her. Gud! Nei! Bigfoot! Ikke spring så fort! Ok, det går bra.
Rolig ned her nå. Ok, rolig. Sånn, ja. Flott. Sånn. Og så hopp. Flott. Og så skal vi ned her på en eller annen merkelig måte. Ok. Nå har man. Bigfoot, hvor er du hen? Oi, der var en stein. Oh! Jeg så han. Bigfoot, hallo? Ja, men, hvordan skal jeg klare opp å øve svære feiter? Det gikk. Så tar man seg en liten runde sånn. Og så bonger han seg opp bakken. Jeg skulle hatt noen sånn jetpack på denne greien her. Eller en sånn, oi, sånn, sorry. Bigfoot, Gud. Ok, jeg så han. Oi, det går litt tregt. Jeg tror jeg har suttet et eller annet fast i hjulet. Mulig det er foten min. Der er han. Hei, Bigfoot! Han snakket med bilen min, skulle jeg ikke si. Ok. Wow, nå stoppet jeg plutselig brått opp der. Hva var det for noe? Hopp! Oi, se den, den var fin. Jeg mistet colaen, men han var bra. Den nå, oi, se på den, det var jo perfekt. Hei, Jones. Jeg har mistet farten av en av merkelig grunn. Jeg tror foten min har hyggt seg fast igjen. Hallo? Oi, jeg har colaen min ennå. Fantastisk! Hvorfor får jeg ikke fart? Jeg føler denne her er litt sånn småbøgger. Da får vi hoppe. Sånn humpetitten, humpetatten. Ok, dette går bra. Au! Den ser klart og så fint. Det er nok litt kombinasjon av at denne her er ikke lagt for offroad, og det er ikke den personen her heller. Hallo? Kom igjen. Kom igjen. Jeg kan tygge meg bort igjen nå. Jeg spiser noe gras på veien her. Kom igjen. Kom deg rundt da. Oi, da stoppte han brått opp igjen. Hva er det der for noe? Det er en bug der, tror jeg. Oi, sånn. Det viser seg at det er ikke noe lett å få bilder av Bigfoot her. Hei, Jones. Hopp. Nei, jeg trenger ikke hoppe der. Der var det ikke hoppe. Sånn. Og så kommer det merkelige hoppet her. Oi, sånn. Det ble lapskaus. Ok. Ta det med stilen og colaen min. Det var rett for å miste colaen igjen. Ikke bra. Nei. Colaen min. Ok. Sånn. Og så bongas. Hei, Jones. Så skal vi øve der. Og så skal vi ned her igjen. Og så kommer det hoppet der. Sånn, ja. Se det. Og så skal vi øve den. Perfekt. Nesten. I min verden så var det perfekt. Så var det han, stakker. Oi, sorry. Det var... Wow! Ok. Jeg tror Bigfoot... Bigfoot! Jeg tror Bigfoot lurte meg litt der. Ok, nå skal jeg ta dette brettet her. Ok. Konsentrer deg. Offroad. Sånn. Så tar vi og hopper der, sånn at jeg kommer over. Nei. Oi, da treffer jeg et tre. Ok, flott. Det var planlagt. Han liker den der vogna mi. Han stikker av med den. Ok. Hopp. Sånn, ja. Flott. Oi. Og så tar vi en snarvei ned. Sånn. Og så hopper vi av. Og så legger vi oss her. Sånn, ja. Flott. Ok. Bigfoot. Nå er det siste sjans. Klager det ikke nå. Så kom hit. Gi meg. Hopp. Oi. Ok. Hei, Jones. Og så hopp. Og så hopper vi der. Nei, da treffer vi tre, stemmer det? Det er bra. Oi, sånn. Ok. Vognen kommer i hvert fall videre. Ok, dette er siste gang. Klarer jeg det ikke nå, så gir jeg opp. For dette her var utrolig vanskelig. Ok. Ok, en gang til. Dette her er som klikkspill. Jeg blir helt giret av det, og jeg klikker snart. Jeg klarer ikke å gi meg. Ok, rolig. Og så skal vi ned der, og da lander vi flatt. Og så skal vi der, og så lander vi flatt.
forbi han Jones, forbi bilen og over steinen, og så kom stupet. Her må jeg passe på at jeg ikke snurrer rundt, og det gjorde jeg denne gangen også, men det var med stil. Og så skal vi over den, og så skal vi opp bakken her. Flott, og så kommer han, og nå glemte, og der, sånn var det, ja. Åh, der kommer Bigfoot Ås, kjør! Åh, Gud! Åh, der var Bigfoot igjen. Åh, wow! Ok, ja, jeg er i livet ennå. Jeg tror, nei, ok, jeg er ikke, nei, ok. Jeg tror jeg skal gi meg der, folkens. Lurer på om vi skal prøve det brettet her neste gang, for nå ser jeg det står 0 av 1 coin oppe i hjørnet der også. Så dette her må jeg finne ut av, nå er jeg nysgjerrig. Men jeg tror vi skal ta det i neste episode, folkens. Vi ses. Ta-ta!